Ok. Nå? Ja. Klokken er nå 16.09. Vi skal lage en musikkvideo på 2 timer, som vi skal framføre klokken 6. Vi starter nå. Men synes vi ser grøt. Yes. Dameklotta, 22-23. Det blir det samme som 2 sider av samme mjøs, tror du ikke det? Ja. Danvik er det beste stedet, vi hadde ikke klart det uten dere. For det er Dag, Arnold, Hege, Kirsti, Kjersti, Gro, Tanja, Aksel, Bespen, Inger, Stian, Stipp og Ørnup som forlot oss. Vi vet at det er mange flere, men hadde ikke tid til å nevne alle. Erik og Rufta, her er dere kjæte at kan vi bli ferdig med tingene vi må nevne. Stippe i Tyskland og på Holmen, Careless Whisper, Dempe Stormen, Ellen ville ha med Bergen. Vær så god, nå kan vi finne på noe. Skulle ønske dette ikke gikk så fort. Et år for alltid. Danvik er det beste stedet, vi hadde ikke klart det uten dere. For det er Dag, Arnold, Hege, Kirsti, Kjersti, Gro, Tanja, Aksel, Bespen, Inger, Stian, Stipp og Ørnup som forlot oss. Beste året i vårt liv, ville ikke slutte, hadde blitt der for evig tid. Ja, Danvik, det er det som er det skitt. Alle andre folket på skole er ikke fælt en. Du snakker om litt noen ting jeg har tenkt på. Finnes det egentlig dårlig tid for Legretto? Sitter i lobbyen natt og lang, hører på ny Anne Gudbjørns sang. Det er klart at vi vil samme sted, men internatgym, nei takk Gud bedre. Gøy night, det ble krem eller krem, men hvem måtte vaske lærte rent? Minnene her blir aldri glemt. Nei, aldri. Skulle ønske dette ikke gikk så fort. Et år for alltid. Danvik er det beste stedet, vi hadde ikke klart det uten dere. For det er Dag, Arnold, Hege, Kirsti, Kjersti, Gro, Tanja, Aksel, Bespen, Inger, Stian, Stipp og Ørnup som forlot oss. Beste året i vårt liv, ville ikke slutte, hadde blitt der for evig tid. Ja, Danvik, det er det som er det skitt. Alle andre folket til skole er ikke verdt en dritt. Jeg er en daviking for alltid, alltid. Jeg er en daviking for alltid, alltid. Jeg er en daviking for alltid, alltid. Davik er det beste stedet, vi hadde ikke klart det uten. For det er Dag, Arnold, Hege, Kirsti, Kjersti, Gro, Tanja, Aksel, Bespen, Inger, Stian, Stipp og Ørnup som forlot oss. Beste året i vårt liv, ville ikke slutte, hadde blitt der for evig tid. Ja, Danvik, det er det som er det skitt. Alle andre folket på skole er ikke verdt en dritt. Ja, det ble jo ikke så ille. Nei, jeg trodde det skulle bli verre, liksom. Men jeg tror ikke det blir noen konsert i morgen, eller? Nei, jeg håper ikke det. Dennis!